Velkommen til Sørlandet, og velkommen til mitt lille museum. Jeg heter Ragnar Tellefsen, og jeg har drevet med radio siden jeg var 17 år og reiste sjøs som Norges yngste telegrafist noensinne. Og jeg derfor er sterkt interessert i skipsfartselektronikk, men også vanlige radioer og instrumenter og den ting. Og jeg holder service og reparerer alt dette her selv. Jeg har det fordelt i et båthus og i en låve. Skal vi starte med å ta en tur inn i båthuset og se hva som finnes der inne. Jeg også sterkt interessert i maritime ting. Og her oppe har jeg veldig mange gamle skipskart, altså draft. Og da er det et utmerket kart over Nordsjøen fra 1890. Og da har jeg en kopi av det Norges største krigsskip den gangen. Det heter Den Norske Løve. Så skal vi gå inn i det aller helligste. Her er en komplett skipsradiostasjon med hovedsender og nødsender. Hovedsender går på 220 volt, og nødsender går på 24 volt. Denne her, når jeg overtok den, så sto den i deler i en garasje, bare en kilometer her borte. Og det var en skipper som hadde tatt med seg hjem, for at telegrafisten skulle ut, det var 1997, og alt skulle kastes. Og så satt han det i garasjen, og det var gått 3 år, så sier kona til han, enten ber du kvitt det, eller så flytter jeg. Og da ringte han meg, så han beholdt kona. Og her er båten som jeg var ombord i, der har han vært skipper i en årrekke, en forsyningsbåt i Nordsjøen. Så til og med disse relativt mindre fartøyene hadde sånne kraftige radiostasjoner. Ja. Og jeg er jo sterkt interessert i telegrafi, som var mitt første yrke, så jeg har samlet da noen morsenøkler. Det er en reservemottaker, og den kommer fra Oslo Sjømannsskole. Ja. Dette er en Scanti skipsradiostasjon, det også, med mottaker og sender og forsterker. Og den kommer også fra Oslo Sjømannsskole, og den er brukt på amatørbåndet med det kallsignalet. Og her borte så har vi en av de mange mottakerne som kom fra Rogaland Radio. Det var jo et svært rom som var fullt av disse mottakerne. Så denne mottakeren har tatt imot mange av mine telegrammer. Og denne kommer fra Arendal Sjømannsskole på telegrafistlinja, der jeg gikk i 1960. Så den tok jeg mitt fagbrev på, og tar imot signaler på den. Siden fikk jeg den. Ellers har jeg masse instrumenter, som jeg har fått fra forskjellige etater. Mye fra Televerket, Elektrisk Byrå, Kongsberg Våpen. Masse flotte instrumenter. Og jeg har fått inn flere radiostasjoner fra radioamatører. Det er en fin liten sag fra LA8NU. Ja, LA8NU. Og her er mye fint sailor-utstyr. Du kan kjenne sailor-apparatene på den grønne fargen. Og det er førsteklasses ting de også, sammen med denne hovedstasjonen. Verdens beste mottaker i 1965. Det er en Siemens, og den kostet akkurat like mye den gangen som jeg betalte for mitt første husbankhus. Og da, for en stund siden, så ble mitt husbankhus solgt for 3. gang, og da så at det passerte 4,2 millioner. Denne er verdt 1000 kroner i dag. Så det var ikke noen god investering. Ellers har jeg mye radioer, mye reservedeler.
avanserte måleinstrumenter. Og jeg har også en veldig anerkjent rørprøver, og en gammeldags rørprøver. Jeg har mange av de. Dette HitKit-avdelingen. HitKit, det var et byggesett, var anerkjent i 60-årene. Og min første radiosender, det var en HitKit. Og her et måleinstrument som jeg har bygd. Og et oscilloskop som jeg har bygd. Og forskjellige andre ting. Og der oppe, der har vi altså Afrikaradioen en gang til. Jeg har vist den en del plass. Og den Afrikaradioen, den kommer historien på et annet opptak. Men nå skal vi se om det er noe liv i den i dag. Ja. Meter, eller? Det er 20 meter. Her er en del chipsutstyr. Den hovedsenderen som står her, det er en chipsradiosender. Den har aldri vært på en båt, men den har vært på Oslo Sjømannsskole på Ekeberg. Og den store senderen der, det er en chipsender fra en russisk båt. Og det er en vaktmottaker for 500 kW fra den samme russiske båten. Ellers er det jo amerikanske mottaker herfra før, like etter krigen og under krigen. Og det er to gamle travere fra Nera, som var på mange, mange skipsradiostasjoner. Og hvis vi ser inni her, så er jo dette et kunstverk. Wow! Den er bygget i 1974, og det skulle man ikke tro. Det er masse plass. Og det er enestående flott. Ombord i en båt så var det jo jevnt over god plass. Nå skal vi se, nå skal jeg ta så stille inn avstemningen, skal du se noe rart. Der, ja. Ser du da at den har forskjellige funksjoner? Ja. Den stiller der, og den stiller her, og den stiller der. Ja. Alt er avstemt samtidig. Ja. Med vajere. Ja, det er gammeldags skalasnore. Ja. Og her står begge utgangsgårdene. Så denne her leverer cirka en kilowatt ut. Ja. Og her har du jo da avstemningsspolen. Hvis du kikker inn fra siden, så reguleres jo den spolen inni her i forhold til den, ja, for å øke koblingen til antenna. Ja. Det var en vanlig måte å gjøre det på. Men så har jeg en ny historie, og det er at når du skal opp i effekt, så må du ha større spoler. Ja. Her. Det er avstemningsspolen til Kristiansand kringkaster fra 1932. Ja. Spolen er på utsiden, og så induksjon etter spolen på innsiden. Det var et antenne utgangstrinne. Og der, det røret der, det er et ubrukt reserverør til Kristiansand kringkaster fra 1932. Oi. Det er vannkjøling på midten. Jeg løter på hvordan det virker, og da må jeg gå i biblioteket igjen. Og her er forklaringen. Så gikk det en tid, og så fikk jeg telefon for et par måneder siden at jeg måtte kunne komme til Flekkerøy, for det var på Flekkerøy som denne stasjonen sto i 30 årene. Og der var det noen karer på Flekkerøy som hadde samlet forskjellige ting som ikke hadde plass til lenger. Og der fikk jeg den store spolen som jeg nettopp så på. Og så fikk jeg dette ubrukte reserverøret.
Dette en av to som var I modulatoren på røret. Ja. Så den sendte da modulasjonssignalet inn på... mange watt var den senderen på? Den var på, den var på 10 kilowatt. Ja. Ja. Det ganske fantastisk, helt strøkent. Og her har du en annen GRC 9 til. Ja, vi har 9 til, ja. Og den der, den tror jeg aldri har vært brukt noen gang. Nei. Her har jeg en morsom ting. For det en amerikansk radio som går på 110 volt. Og så vi vant til å bruke en transformator for å koble den til 220 volt. Men den kommer med den der. Å, en motstand? Inni der en motstand. Nei. I kjøling og rett I 220 volt. Å, så den tilpasset akkurat strømforbruket på den radioen, ja. Nettopp. Det til fiskeriflåten. Og de hadde da sender mottaket på fiskeribølgen. Ja. Og jeg jobbet et år I Hammerfest I 75, og da monterte jeg mange av de på fiskebåtene. Ja. Og der en livbåtsender. Det sveip på siden. Og så kunne du nøkle den på toppen. Og det fra en russisk båt det også. Denne her, det en interessant sak. Det tok litt tid før jeg fant ut av den. Men hvis vi ser her, så har vi et bilde. Og der, der den der. Slik. Der nemlig en sender, og den sender har relativt lav effekt. Og dette simpelt, det PA-trinn, en forsterker før signalet går ut I antenner. Fra fiskebåt? Da litt større enn det. Ja. Det helt tydelig. Dette nok en fraktbåt, dette størrelse på. Ja. Men så tenkte jeg, hva inneholder den da? Her står det 4 rør I parallell. Og der står en produksjonsdato her nede, og det I september 1944. Oh. Ja, og de rørene amerikanske. Den bygd I Belgia, tenk det, september 1944. Da var halve Belgia fremdeles under tysk kontroll. Ja. Men I den delen som var frigitt, så hadde de allerede startet opp produksjonen. Ja. Og fikk disse ut på markedet. Ja, det var raskt. Ja, dette her for det første så veldig fint laget. En fin kasse jeg gjør. Og her står jo her, hva det for noe? Han Anzeiger. Og den beregnet for en 7,5 cm kanon. Og her stiller du manuelt din egen sipskurs. Og den kursen du tror at fienden har. Og så noe elevasjon å stelle I tillegg, så da må han bruksanvisning, for det har jeg ikke. Så overføres det til en annen modell imellom, så styrer kanonen. Og dette førsteklasses tysk håndverk. Her en sipsradiosender fra 1948. Den på valfangst I Antarktis fra 48 til 66. Så kom den 9 valbåter til Grimstad for opphugging, og jeg kjøpte alt radiostyr ombord og solgte til forskjellige amatører. Og her en av de. Men her jeg satt strøm på den, for den var varmest godt opp. Og nå kan vi jo se her oppe, som antennledningen går, så henger det et lysstoffrør, som bare henger løst I lufta. Nå skal jeg først slå på spenningen, skal vi se hvordan det går. Kan jeg kikke inn her og se hvordan det går? Det en full spenning. Oi! Så der kviksølv og lyser. Og det derfor denne må varmes opp I god tid før den skal brukes. Ja. Hvis du ser ellers på interiøret, så det jo fantastisk kvalitet på det. Det jo solid og det sterkt. Og alt originalt. Standard radio, ja. Yeah.
Det var godt. Det var bra virka da. Ja. Og der det en BC610. Ja. De BC610, de ble jo produsert på løpende bånd under krigen. Men denne produsert lenge etter krigen, produsert på 50-tallet. '52 skal den være produsert. '52 da, sånt det, ja. Så de ble laget så lenge, ja? Ja, det ikke sant, det veldig rart. Når jeg var på repetisjonsøvelse i 70-årene, så hadde jeg en slik en i den radiovognen jeg kjørte. Ja.